Milorgs leder på Sørlandet, Arne Laudal, har sittet fengslet siden han ble arrestert av Gestapo i desember 1942. Etter flere runder med forferdelig tortur og mishandling har han fått sin dødsdom. På cella skriver han sitt avskjedsbrev. Herre general Otto Ruge, det sluttet altså med 1,5 års fangenskap her på Grini, og med dødsdom som vi snart må vente ekskrevert. Det ble ikke noen ærensmark først, men det ble saktens godt nok for meg. Jeg beklager bare at så mange andre skulle stryke med, både før og nå. Jeg ber om at de som har vært med meg ytes fortjent honnør og rettferdighet når det er slutt. Jeg skal prøve å oppføre meg som en verdig representant til det siste. Sommeren 1942 er Milorg hardt rammet etter opprullingene og de mange arrestasjonene på Øst- og Vestlandet. I Oslo er Milorgs leder Knut Møyen sammen med sin nære medarbeider Erling Lorentzen. Bygården de befinner seg i blir omringet av Gestapo. Og da sa Knut, nå må vi komme oss av gårde. Men jeg må opp på loftet og hente noe først. Jeg vil være opp på loftet og hente noe der som han hadde gjemt. Og da vi kom ned igjen, så sa Mølle, Møyens kone, sa at det har vært en merkelig telefonoppringning. Og så ringte det på døren. Ja, da må vi gå i kjøkkenet. Og så gikk vi ned i kjøkkenet, og der hadde jeg da satt igjen sykkelen min i bakgården der. Og jeg plukket opp sykkelen og gikk, og der sto det da tydeligvis, altså sivile tyskere utenfor. Gikk der og pratet, og mer eller mindre dyttet tyskerne til side, og gikk videre og kom oss bort. Efter det så lå Knut i dekningen cirka en måned. Møyen og Lorentzen kommer seg i sikkerhet til Sverige. Jens Christian Hauge overtar i juli 1942 som Milorgs leder. Oppgavene meldte seg umiddelbart. Allerede i 1941 ivret den britiske statsministeren Winston Churchill for å invadere deler av Norge. Britenes spesialstyrker SOE vil bygge opp hemmelige militære grupper til å skape kaos bak de tyske linjene ved en eventuell invasjon. Churchills tanke var vel at man kunne slå til med venstre klo i Nord-Norge på det smaleste, dele Norge to, sikre forbindelsen med Sovjetsamveldet. I den situasjonen, da de tenkte efter disse baner, var oppbyggingen av militære grupper i Norge en betydningsfull ting fra et alliert militært synspunkt og et norsk militært synspunkt. Ryktene om invasjon fører til at utbyggingen av Milorg intensiveres, og en rekke lingekarer blir sendt inn i landet i regi av SOE for å bygge opp og organisere motstandsgrupper. På Helgelandskysten i Nordland er det i 1942 stor aktivitet. Jeg har fått beskjed om at invasjonen kan komme når som helst, og vi må begge bygge opp en organisasjon der oppe i Mosjøen og Helgeland, og det blir sendt flere grupper inn, flere linjegrupper blir sendt inn der. Sjefen heter Birger Sjøberg, det er et dekknavn. Han ble senere drept, falt i kamp. Han tok imot en rekke ringekarer, 14-15 mann alt i alt, i forskjellige sendinger. Og de begynte å bygge ut Helgemosjøen, Helgelandskysten i det hele, og nedover mot Nord-Trøndelag. Så dukker det opp en angiver.
renansmann. Han får innpass hos en jeger, og den får tillit til han. Så kommer arrestasjonen. De tar sentrale folk, husverter til middelgårdene, Grande etter ved Majavatn. Og Ingekaren ser dette. De har gjemt seg i fjellet, gjemt seg i lyngen og ser tyskerne ta av gårde med folka der som er viktige, veit mye. Og det bestemmer seg for å befri dem. Og de har ingen sak, for det er få tyskere, men de er jo bevevnet. Ingekaren går inn og skyter en par tyskere og befrir disse fangene. Nå rakner det for motstandsgruppene på nordlandskysten. Tyskerne benytter harde virkemidler, og en bølge av terror skyller over Trøndelag og Nordland. Terrorvåpen har nylig brent Telavåg. Det var i april 42. Han har skutt 18 mann fra Ålesund. Det var også i april 42. Og så drar han oppover til Trondheim nå, i raseri. Innfører inntakstilstand i Nord-Trøndelag, deler Sør-Trøndelag og Nordland. Og han får tak i 20-30 mann fra Nordland, unge menn. Og så arresterer han en rekke prominente trondheimsborgere og skyter etter hvert 34 mennesker der i dette terrorangrepet som det egentlig var. Det var det verste av alle terrorens terrorangrep. Våre tap var voldsomme, og midt i dette, etter at de hadde knapt fått puste, så sette de i gang aksjonen mot de norske jødene. Den kom jo den 26. oktober 1942, og de hadde allerede tatt de første jødene der oppe. Under unntakstilstand, de gjorde jo nemlig dette reglet at hvis det var en kriseplass, og det var en større arrestasjon, og det skulle være en jøde der, så det var alltid en jøde samtidig. For jeg visste jo at jeg skulle ta jøderen før eller senere i kveld. Nazimyndighetene beordrer det ordinære politiet, det nazistiske statspolitiet samt hirden til å gå til aksjon mot jødene. Totalt blir 772 av de rundt 2000 jødene som befinner seg i landet arrestert. På samme tid er flere hundre jøder på desperat flukt unna nazistene. Midt i jødenes fortvilte situasjon er også hundrevis av motstandsmenn og deres familier på flukt fra opprullingene som pågår. Svensketrafikken kommer i gang for alvor. Tusenvis av flyktninger blir hjulpet over grensen av organiserte illegale miljøer, som i 1942 etablerer et godt samarbeid om flyktningetrafikken. Nærmest daglig møtes representanter for eksportkontorene til Milorg, den sivile motstandsorganisasjonen, kommunistene og etterretningsorganisasjonen XU for å bistå hverandre. Og det visste det at jeg hadde jo på ingen måte tenkt seg at noe sånt skulle skje i Norge, at det ble en folkebevegelse av gårde til Sverige for hundrevis av mennesker på 1, 2, 3. Det hadde eksportkapasitet på 23 mennesker per veke. Det var kapasiteten i Oslo i 1942. Og her var det snakk om hundrevis av mennesker som måtte av gårde. Det hadde jo tilsvarende liten dekkromkapasitet. Det er jo en del av flyktningtrafikken. Det var dekkrom. I løpet av noen hektiske uker er det mange som setter livet på spill for å hjelpe de nødstilte. Hundrevis av motstandsmenn og deres familier blir loset trygt over grensen til Sverige. Det blir også de fleste av de 1200 jødene som kommer seg i sikkerhet.
På Sørlandet leder Milorgs distriktssjef, major Arne Laudal, en organisasjon på rundt 3000 mann. Dette er blant de best organiserte Milorg-distriktene i landet. Sensommeren 1942 ankommer SS-Hauptsturmführer Rudolf Kerner til Kristiansand som ny sjef for Gestapo i sør. Skinnfrakke, hatt, spaserstokk. Vi kjente han. Han hadde et veldig dårlig ry. Alle var i grunn litt redde for Kerner. Han visste aldri hvor man hadde han i det hele tatt. Og han kunne være skikkelig ondskapsfull også. Tyskerne kommer på sporet av Laudal. De mistenker at han står i spissen for en stor motstandsorganisasjon. Og natten til 7. desember 1942 slår Gestapo til. Anført av Kerner og hans norske medarbeider, torturisten Ole Vehus, omringer tyskerne huset til major Laudal. Og da ble min far, min onkel og jeg arrestert og kjørt ned her til arkiv. Og fra arkivet herifra og så ned til fengsel i Kristiansand. Jeg så min far i fengselsgangen i byen, men siden så jeg han ikke mer før vi møtte han igjen på byen. Milorg på Sørlandet rakner. Flere hundre personer blir arrestert. Mange havner i konsentrasjonsleirer etter først å ha gjennomgått tortur på arkivet, Gestapos høyborg i Kristiansand. Over 50 nordmenn blir myrdet av nazistene. Major Laudal er blant dem som nå blir utsatt for gjentatte tilfeller av grov tortur. Sønnen Lasse blir sluppet løs, men familien lever i uvisshet om situasjonen. En sommerdag i 1943 får kone og barn besøke ham mens han sitter fengslet på Grini. Da møtte vi han i vaktboligen som lå ved porten inn. Vi kom ikke lenger enn akkurat til porten. Og der var det da en skranke, og han sto på innsiden av skranken, og vi tre vi sto på utsiden av skranken. Og vi kom ikke nærmere enn det. Det var siste gang vi så han. Året 1942 blir et prøvelsesår for Milorg og motstandskampen. En gryende militær motstand er skapt, men ikke uten offer. Det var jo et fryktelig år. Det var veldige tap. Milorg hadde aldri noe så store tap som den hadde i 1942. I løpet av året ble gruppene revet opp fra Vefsen i nord til Sørlandet i syd. Og et stort antall mennesker falt, og et mye større antall ble satt i fengsel. Men dette og alle de andre tapene vi hadde, for eksempel tapene på Sørlandet, som kom i slutten av året og som var fryktelige, det var militære tap. Ute i verden falt menneskene på slagmarken. Dette var våre militære tap, og vi må se det i det lys. Churchills planer om invasjonen av Norge blir aldri satt ut i livet. De mange grupperne som er organisert rundt om i landet er nesten dømt til å lide nederlag. For Milorgs øverste ledelse er tilbakeslagene så omfattende at i en stund virker nærmest lammende for den videre virksomheten. Året 42 gjorde et sterkt inntrykk alle steder. Og vi stilte alle spørsmålet. Er det riktig å fortsette efter disse linjer? Målet er alle enige om. Et fritt Norge. Men det er stor uenighet om hvilke former for motstand hjemmefronten skal ta i bruk. I begynnelsen av 1943 oppstår en farlig og bitter konflikt innad i hjemmefronten, som ender i full konfrontasjon mellom en mer militær Milorg-filosofi og en mer sivilt anlagt motstand. Men det som er det interessante og betydningsfulle ved den, det var jo at den ble overvunnet meget raskt. Vi fant hverandre. Vi søkte hverandre, og vi fant hverandre. Og hele denne episoden førte da til at vi fikk en kontakt og en tillit og et samarbeide som varte hele krigen. Vi opplevde aldri noe slikt igjen. Kommunistene på sin side går nå imot hele hjemmefronten og ivrer for en mer aktivistisk linje.
Det kommunistiske partiet hadde opprettholdt sin organisasjon under hele krigen. De hadde arbeidet efter noen forskjellige retningslinjer. Men i 43 sto det norske kommunistpartiet frem som talsmann for en guerilla i Norge efter jugoslavisk mønster. Vi på vår side mente at vi måtte ikke vike tilbake for å ta tapene ved oppbygningen av militære grupper som kunne settes inn når det var en god militær mening med det. Men vi var absolutt imot at vi skulle sette i gang en guerilla som kanskje ikke hadde en slik militær mening, og det i en lang ventetid, så å si, hvor vi visste at det ikke kom til å skje noe i det norske krigsteatret. Derfor ventet vi oss mot dette. Kommunistene innleder en mer aktivistisk linje og foretar en rekke sabotasjeaksjoner i tiden som kommer. En av de mest aktive gruppene er Osvald-gjengen, som ledes av Asbjørn Sunde. Pelle-gruppen under Ragnar Soli er en annen aktiv enhet som vekker oppsikt. Samtidig som striden foregår sentralt, fortsetter organisasjonsarbeidet ute i distriktene. Sommeren 1943 kommer Rolf Amundsen i Gestapos søkelys. Han er distriktssjef for Milorg distrikt 23 i Gudbrandsdalen. Rolf, han måtte jo da avsløre at han var distriktssjef. Han kom til meg på min hybel oppe i Kirkegata her. Litt sånn opprørt og fortalte meg at nå var det alvor, for han var da i søkelys hos Gestapo. Så han fortalte meg at han måtte snarest mulig komme over til Sverige. Og så spurte han meg om jeg kunne tenke meg å overta hans funksjoner etter at han forsvant. Amundsen kommer seg i sikkerhet over grensen. Før Molberg-Nielsen blir innsatt i jobben, må han godkjennes av Milorgs leder, Jens Christian Hauge. En septemberdag i 1943 møtes de to i en leilighet i Lillehammer sentrum. Han sa minst mulig om seg selv, naturligvis, men han skulle jo frembringe sitt budskap om at han liksom skulle saumfare meg. Og så begynte vi å prate om forskjellige ting, og så slapp han seg løs og begynte å fortelle om oppbyggingen fra sentralhelsen, og Milorg virkelig oppbygging i distrikt, avsnitt, områder, staber, mannskap og skauen og så videre. Alt fikk jeg fra Jens Christian Hauge. Og så var det hvordan jeg skulle arbeide da med hemmelige saker, kurer fra SL med meldepunkt på Lillehammer på kontoret vårt. Og så hadde vi skikkelig god kontakt der, og så diskuterte vi, ikke sant? Og så konkluderte vi, og da vi snakket, og jeg skjønte på han at han var litt av et lederevne, altså. Arbeidet med nyrekrutteringen og omorganiseringen av Milorg-grupper rundt om i landet er i full gang. Mange velger å trosse farene, og i løpet av året fremstår Milorg som et landsomfattende apparat, ledet av SL. Jeg vil kanskje helst kalle 1943 et oppbygningsår. Organisasjonen ble da jevnt og sikkert konsolidert. Gruppene ble trent. De fikk jo, selv om prioriteten ikke var høy, så fikk de jo en visse tilførsler av våpen, særlig instruksjonsmateriell. Vi fikk radiosambandet delvis etablert. Men det er jo helt riktig at det var en beredskapsorganisasjon, for så vidt som den skulle ikke tas i bruk. Milorgs hovedmål er hele tiden å gjøre en innsats i en avgjørende sluttfase i forbindelse med en alliert invasjon eller frigjøring av landet. Vi mente at den sabotasje som skulle settes i verk på dette tidspunktet, altså omkring 1943, den burde man med fordel sette i verk fra England mot utvalgte, viktige mål og med styrker som hadde opptrådt som kombatante styrker utefra.
og derved gav, om man vil, sivilbefolkningen en så stor beskyttelse mot represalier som man kunne få. Vi var altså ikke tilhengere av sabotasje for sabotasjens skyld, for å si det slik på det nåværende tidspunkt, og vi mente at man måtte rasjonere veldig omhyggelig med en slik innsats, og at den i denne perioden rettelig burde gå ut fra England. Små grupper med spesialtrente lingekarer fraktes inn til landet, og en rekke sabotasjeoperasjoner mot spesielt skipstrafikken og krigsviktig industri blir gjennomført. Et av de strategisk viktige målene er Hydros anlegg på Vemork i Telemark. Her produserer tyskerne tungtvann, som de allierte frykter skal benyttes til produksjon av atomvåpen. En gruppe lingekarer gjennomfører derfor en vellykket aksjon mot fabrikken på Vemork. Noe senere bestemmer tyskerne seg for å flytte beholdningen av tungtvann til Tyskland. Underveis blir ferjen som lasten er ombord i, senket på Tinnsjøen av en gruppe motstandsmenn tilhørende Milorg og kompani Linge. Dessverre går flere sivile liv tapt i den viktige aksjonen. I Oslo er Gunnar Sønsteby i ferd med å bli en sentral motstandsmann. Han bygger opp et stort illegalt nettverk med kontakter som dekker nesten alle sosiale lag og alle typer informasjoner og forsyninger. Alle får oppgitt forskjellige dekksteder. Jeg gjorde det faktisk til en fast regel ikke å komme tilbake til stedene mine så jeg ble sett. På den måten så ble jeg også anonym i gården. Fra morgen til kveld oppholder Gunnar seg ute i byen og prøver å unngå kontroller og rassier, mens meldinger leveres og mottas på avtalte steder. Trenger han et pusterom, reiser han til en tante på Notodden. Jeg var ofte på Notodden, for det var for meg et fristed. Jeg hadde en rekke kontakter i politiet, og blant annet også Sverre Svensen. Han var politikonstabel, og jeg spurte Sverre i leilighet, kan du tenke deg å gå inn i statspolitiet? Han mente det skulle være mulig, og faktisk 3 måneder etter så var Sverre Svensen i statspolitiet. Sønsteby får snart et ry på seg for å klare nærmest det umulige, og hans omfattende nettverk kommer til god nytte når faren truer. En dag blir 2 av hjemmefrontens kontakter i politiet arrestert. De sitter i Oslo kretsfengsel i Åkerbergveien og må hentes ut før de havner i Gestapos klør. Tanken utviklet seg at de fikk tak i Sverre Svensen, og han sa seg villig. Han trodde han skulle få det til. Han visste hvor de satt. Han hadde funnet frem papirene til disse gutta. Saken var ikke kommet over til Gestapo enda, så han tenkte dette skal gå. Gunnar tar kontakt med politimannen Asbjørn Bryn og Asbjørn Sunde, lederen for den kommunistiske Osvald-gruppen. Iført politiuniformer og forsynt med korrekte papirer, klarer Sverre Svensen og Sunde å ta de 2 fangene ut av fengselet. Porten lukket seg etter dem, og Svensen gikk ut av bilen, underskrev på en masse papir og fikk fangene med seg. I stedet for å kjøre dem til forhør i Kirkeveien, så ble de rett og slett kjørt i dekning. Og når man merket at Svensen ikke kom med fangene, så ble det et svar eleven. Han ble jo sterkt eftersøkt, og det kom bilder av ham rundt omkring. Etter 14 dager i dekning så fikk vi han ned på Østbanen stasjon, og han satt pent på toget ned til Halden og kom seg over til Sverige. Lokalt rundt i Milorg-distriktene er arbeidet i full gang. I Oslo er D13 organisert i 3 avsnitt, hvorav ett omfatter Asker og Bærum. Her er Karsten Deli avsnittsjef. Hans identitet er bare kjent av et fåtall i den over 1500 mann store organisasjonen. Måten han ledet dette på var med ordnanskommunikasjon til både militæravdelinger og fagavdelinger. Og en sjelden gang direkte utover i årene frem til 45, flere og flere ganger, men da med maskemøter. Og det var jo rett og slett at de som kom fikk da tydelig greie på at det var sjefen de skulle få snakke med, og at de skulle ikke røve sin identitet via de andre som deltok i møtet.
Det er ikke til å unngå at motstandsmenn fra tid til annen havner i tyskernes søkelys. Etter å ha tilhørt Milorg i Oslo i nærmere 2 år, kommer Reidar Bjørn Larsen til å føle usikkerheten på kroppen. Jegere fra hans Milorg-lag blir en dag arrestert. Vi har ordnet så du kan få reise til Sverige. Så sa jeg, må jeg det, sa jeg. Nei, det avgjør du selv, men nå er vi litt tatt. Ja, men da kan du få avgjøre det selv. Så tenkte jeg, hvis jeg nå stikker til Sverige, hva vil de da, hvordan vil det da gå med broren min og faren min? Kanskje de skal lide for at jeg har gjort noe gærent mot nazisten og tyskerne ved å stikke til Sverige. Så jeg sa, hvis jeg kan, så tror jeg jeg blir her hjemme. Og det gikk bra. På Lillehammer er Wilhelm Malberg Nilsen i full gang med å organisere distriktet. En av hans nærmeste medarbeidere er linjekaren og radiotelegrafisten Finn Bjørn Johansen, alias Snekkeren. Han kunne ikke si navnet sitt, men at det hadde dekket land og forbindelsen. Og han fortalte at han hadde, når, hvor lenge han hadde vært her, og hans jobb var å sende til forsvarets overkommando i London, og at jeg kunne bruke han så mye jeg ville. Og han var så dyktig i sitt fag, og helt spesielt, han kamuflerte sendingene sine og fikk fine antenneforhold, greide å skaffe seg strøm på forskjellige måter, og det ble vi kjent med og var med på senere i staben når vi lå ute på skauen, alle disse tekniske tingene, hvor dyktig han var. Radioforbindelsen med London var både for SL og for distriktene en livslinje. Uten den kjente man seg i mørke. Man kjente seg ikke engang som et ledd i de vevende styrker, for jeg tror ingen i dag kan forestille seg hva det betød. I begynnelsen av 43 satt vi i SL uten radiokontakt. Og det står for meg som noe av den mørkeste tiden, den mest forlatte tiden, som jeg opplevde i mitt arbeid i SL. Så kom i løpet av 1943 fikk vi bygget opp en radiotjeneste. Radiotelegrafistene, de arbeidet i første linje. Det var ingen som hadde så store tap som radiotelegrafistene. Og det kom av at tyskernes peilemetode ble bedre og bedre. Men for oss gjaldt det jo nettopp derfor at vi forbedret vår security slik at det aldri gikk, for å si det kynisk, noen linje fra radiotelegrafisten tilbake til ledelsen. Og det systemet ble bedre og bedre. Tiden frem mot våren 1944 er full av utfordringer. Milorg trenger sårt våpen og instruktører, men de allierte forbereder den kommende invasjonen på kontinentet, og kapasiteten er derfor begrenset. Bare et fåtal radiooperatører og instruktører samt instruksjonsvåpen blir sendt til landet. Mangelen på våpen og opplæring bidrar derfor til at den militære verdien av Milorg som organisasjon er lav til ut i 1944. En av dem som nå kommer til landet for å bistå er den 20 år gamle Erling Lorentzen. Nå er han spesialtrent linjekar. 29. april 1944 fraktes gruppen på 4 over Nordsjøen av Shetlandsgjengen ombord i ubåtjageren Vigra. Så dro vi av gårde en lørdag. Nydelig vær over Nordsjøen. Nordsjøen var flat. De gikk med full fart inn til de begynte å se fjelltoppene. Da slo de ned farten. Og gikk saktere inn mot land, inntil de var, altså, begynte å nærme seg midnatt. Da satte de full fart på inn. Og da var det en av gastene som fikk beskjed om, nå overtar du. Og han gikk altså sånn en zigzag inn i fjorden der. Og det var helt tydelig, han var hjemme altså. Og der kom vi da frem til et sted ved omtrent midnatt, hvor det lå noen fiskeskøyter og sånn og ventet på oss. Linjekarene blir fraktet videre til Bergen,
og neste dag reiser Lorentzen med toget til Ål, hvor han skal operere som instruktør i Hallingdal. Da kom vi til Ål, og vi er lagt opp igjen på en hytte og på selstøl. Fikk noe elgekjøtt og mat, så vi greide oss der, blant annet. En kasse med sild. Og en eller annen grunn så åpnet vi den kassen gale siden, så det var kommet et par lag nedover, så stod det «Revefôr må ikke brukes til menneskeføde». Da hadde vi hatt glede av den i et par dager, vi hadde. Lingekarne lager et utdanningsprogram for Milorg i Hallingdal og Valdres, og arrangerer ukeslange kurs hvor de utdanner lagførere. Deretter reiser lagførerne tilbake til sine hjemsteder, hvor de får ansvaret for å utdanne hvert sitt lag. På tilsvarende måte får tusenvis av milorgjegere rundt om i landet en grunnleggende våpenopplæring. Over Nordsjøen frakter Shetlandsbussene inn tonnevis med våpen, og selv om slippvirksomheten er begrenset på grunn av mangelen på flykapasitet, blir forberedelser gjort i distriktene på å ta imot våpen. I D13 i Oslo er Finn Ramsøy involvert i slipptjenesten, direkte underlagt våpensjef Odd Øyen. Ja, han trengte da mannskaper til forskjellige virksomhet som han var ansvarlig for. Rekognosering av nye slippplasser og transportveier, planlegging av forsyninger til denne virksomheten. Fokuset på sikkerhet er også jevnt stigende, og nå flytter mange ledende motstandsfolk på skauen. Øystein Gudrus avsnittsjef Karsten Deli er en av dem som etablerer seg i dekning til skogs. Gikk aldri utgangsdøren, hverken inn eller ut. Altid et vindu som man kunne lukke opp og krype opp av, og hvor det var lett å skjule sporene, og det ikke ble noe slitasje. Så altså, disse hyttene så ut som de var fullstendig døde. Men de, hvis de hadde kommet her om kvelden, så fyrte de opp ovnen. Og disse angiverne, de var nok der mest på dagen, hvis det var dagslys. For de syntes det var litt skummelt å gå inn der om kvelden antagelig. Så derfor så kunne han fyre og ble aldri oppdaget. Distriktsledelsen for Milorg i Gudbrandsdalen har i lengre tid hatt sitt hovedkvarter i Lillehammer sentrum. Vi jobbet jo i vårt hemmelige lille kontor nede på Torshus pensjonat. Det var legalt. Da hadde jeg da orden på staben. Jeg hadde sammannssjef, jeg hadde pionersjef, jeg hadde de sjefene som var nødvendige, men de levde legalt. Og jeg levde jo legalt. Jeg jobbet på skolen. Og Einar jobbet på pensjonatet, og snekkeren var den eneste som levde illegalt på skauen. Og så kom vi da til juni måned i 44. Da fikk jeg en melding fra politikammeret i Lillehammer at som befal så skulle jeg prompte melde meg der. Og da spydde jeg lukte lunta, for befalet skulle sendes til Tyskland og sitte der nede og pusse sko. Jeg var jo den siste som måtte la meg ta. Du hadde vel to distriktsjefer før meg hadde forsvunnet til Sverige. Hvis jeg ble borte, ja, i all verdens rike, da ville jo hele organisasjonen på toppen måtte begynne på nytt. Så jeg gikk raskt hjem. Jeg hadde pakket ryggsekken min hjemme. Den var med nødvendig proviant og greier til det jeg trengte i 3-4 dager. Jeg hadde pistolen min og gikk hjem, pakket ryggsekken og dro av gårde til Grovmarka, for der visste jeg snekkeren var. Der slutta jeg med til snekkeren, og der kom han Einar luskende et par dager etterpå. Og der jobba vi et helt år sammenhengende i skog- og fjelltraktene i Lillehammer, Gudbrandsdalen. Vi gjorde en rundreise i løpet av et år, hvor vi levde illegalt. Og da møttes vi der oppe på, starta i Grovmarka, og vi måtte lære da et helt nytt fag. Vi måtte lære å leve under jorda.
Samtidig som oppbyggingen av Milorgs apparat rundt om i landet foregår for fullt, er situasjonen en annen for Milorgs pionerer på Sørlandet. De har sittet fengslet siden høsten 1942. 14. april 1944 dømmes major Arne Laudal og fem av hans menn til døden. Dommen kom jo i aprildagen, og min mor var jo da mye frem og tilbake. Hun forsøkte jo å få til en benådning for disse her. Hun hadde blant annet kontakt med, eller forsøkte å få kontakt med Hamsun, men ble hevet ut og var frem og tilbake i Oslo der hun kom. Men hun oppnådde jo ikke noen ting med dette her. Det var bestemt hva som skulle skje. De seks motstandsmennene fraktes 9. mai 1944 til Trandumskogen. De blir skutt. De mange arrestasjonene og opprullingene som herjer motstandskampen skyldes i første rekke angiverne som fungerer som tyskernes og statspolitiets øyne og ører. Milorg-folk blir utsatt for tortur, og tusenvis av nordmenn havner i konsentrasjonsleirer. Hjemmefronten tvinges til å ta i bruk sitt ytterste våpen mot angiverne, likvidasjon. Hvis ingen annen utvei stod tilbake, hvis det var helt klart at vi hadde med en aktiv angiver å gjøre, hvis det var en åpenbar fare for gjentakelse, hvis vi ikke kunne verge oss på annen måte, så anså vi oss berettiget til å gå til det ytterste middel. Men det skjedde meget sjelden, og da var det som en ren nødverge, krigsmessig nødverge. Eksemplene på angiveri er mange. Milorgs avsnittsjef i Asker og Bærum, Karsten Deli, er en av flere som kommer i fare da en norsk SS-soldat bruker fritiden til å kartlegge Milorg i lokalmiljøet. SS-soldaten oppdager etter hvert skjulestedet Deli bruker i skogen. Og det skjedde jo på den måten at de kjørte opp Solhøydaveien, tok av der hvor det var sti inn til Svartvann. Og det var et bergkompani med skarpe rifler, maskinpistoler og sterkere våpen enn det. Så det skulle være lett å få knertet vekk den mannen som du da skulle skyte. Han hadde jo sovet dårlig, gått ut av vinduet, strøkte vekk i sne, for det var skareføre, det var ikke mye sne å stryke vekk. Så og gått opp på det høydedraget der, og sto der og så på hele forestillingen. Så det var det Deli oppfattet da han sto på haugen her, at ja, de har skutt hytta i stykker, de har satt den i brann, og jeg hører at de strekker seg bort. Nå går alarmen. Angiveren er observert på stedet flere ganger tidligere. Tillatelse blir gitt. Den norske SS-soldaten må likvideres omgående. Dere skal skyte en mann. Og det er ikke det vanlige i krig å drive og skyte en mann, men det er jo noe som nå må gjøres. Og de sa alle sammen, helvetes for en jobb. Dette føler vi som å være mordere i stedet for å slåss i kamp. Det er svart og hvitt det der. Ja, det må gjøres. Motstandsmennene gjemmer seg utenfor huset hvor angiveren bor. Her blir de liggende i vinterkullen en hel uke å vente. Men SS-soldaten er ikke å se. Da fikk jeg beskjed om at rapporterer inn at nei, nå er nervene våre så slitt at dette tror jeg ikke vi klarer å gjennomføre så nedkjørt som vi er nå. For nå har vi ligget med fingeren på avtrekkeren så lang tid, så vær så snill å finne på noen andre. Og det ble godtatt, og et nytt lag ble funnet frem og stilt opp. Kort tid etter dukker angiveren opp. Motstandsmennene slår til, og angiveren faller død om utenfor sitt hjem, truffet av flere skudd.
De allierte presser tyskerne tilbake på alle frontavsnitt da okkupasjonen av Norge går inn i sitt femte år. Den allierte ledelsen har allerede forutsett at Milorg vil komme til nytte i krigens sluttfase. Men foreløpig finnes det ikke ressurser til væpning. I mellomtiden fortsetter arbeidet i distriktene, og bevisstheten rundt organisasjonens sikkerhet er skjerpet. Det var jo først og fremst sikkerheten det dreide seg om alt sammen. Men ute i den store massen, ute i det avsnitt og området, der var det noe tvilsomt til å begynne med, men det ble innskjerpet mye etter hvert at de skulle være forsiktige, bruke bare dekknavn og ikke åpne meldinger og ikke være forsiktige med folk som de så, som de kjente, som var nazister, som de kunne tenke seg som angivere, som holder seg unna sånne, og ikke stimle opp og være med liksom, på oppsamlinger og slik, og risikere å bli tatt i kraven og så satt inn. Men det var mye dumt til å begynne med sånn. Folk var så åpenlyse, de skulle demonstrere og vise at her er det motstandsfolk. Men det ble slutt med det da de ble arrestert og torturert og drept. Den sivile og den militære motstanden blir nå samordnet, og Milorg får større betydning. En rekke møter finner sted i Sverige mellom ledende personligheter fra Milorg og norske militære myndigheter som kommer over fra England. Men det som så skjedde, det var jo at vi regnet alle med at når invasjonen kommer på kontinentet, da melder det seg nye oppgaver for oss. Og ett år efter det første møtet i Kjøpmannabro, så møtte vi igjen Forsvarets overkommando, Øen og hans folk, Berg og hans folk, den gangen i Stockholm. Og da fornemmet vi straks at nu er det en noe annen situasjon som nærmer seg. Uten at oberstløytnant Øen sa for meget, så reiste han spørsmålet, er dere beredt til i en ny situasjon å gå inn for også aktive operasjoner i Norge, for eksempel mot de tyske kommunikasjonene. Og det svar vi ga ham, det forsikrer jeg, det var entydig. Møtene mellom ute- og hjemmefront blir avgjørende for veien videre. Milorg får nå en definert rolle i samsvar med direktivene som kommer fra den allierte toppledelsen i 1944. De norske hjemmestyrkene, som vi begynte å kalle dem da, skal bygges opp, men de skal ha en protective role. Og en protective role, det betød at de skulle verne Norge mot tyske ødeleggelser og utskeielser ved en evakuering eller et sammenbrudd. Det betød også at de skulle være en lovlig makt ved en tysk kapitulasjon. Prosessen ender med at det såkalte septemberdirektivet blir ført i pennen av Jens Christian Hauge. Dette var, synes vi, så viktig at vi kunne ikke sende dette ut uten at det var godkjent. Og vi hadde jo en veldig trang til å diskutere det, også med våre foresatte. Og direktivet da det gikk ut i september, hadde jeg vært i London og diskutert med Forsvarets overkommando og med SOE, sånn at da det gikk ut, så var det et direktiv som var godkjent av norsk og alliert myndighet. De nye retningslinjene sendes deretter ut til Milorgs distriktssjefer. Det betydde alt for meg som satt med så stort ansvar som et distriktssjef. Og der var det formet som en ordre fra sentralledelsen, spesielt til DS-distriktssjefene til meg. Hvordan skal du forholde deg med hele din styrke hvis du blir liggende alene plutselig? Så er du i guerillabevegelsen, og du må ha noe å hjelpe deg med. Vi hadde fått det tidlig, men det var bare om sikkerhet og sånne ting. Men så kom septemberdirektivet, og det ga forklaring på hvilken myndighet jeg hadde, hvilke alternativer som kunne oppstå. I direktivet skisseres alternativer for hvordan krigens sluttfase vil arte seg i Norge. Hjemmestyrkene må derfor forberedes, utstyres og trenes med tanke på alliert invasjon, tysk tilbaketrekning eller tysk kapitulasjon. Vi hadde savnet et sånt direktiv, og når vi var sammen og hadde fått det direktivet, så kalte vi det for den lille Bibel. I enkelte fylker ligger motstandsaktiviteten nede på grunn av de mange opprullingene som har funnet sted.
I den forbindelse kommer lingemannen Ragnar Ulstein over til det okkuperte Norge på sin tredje operasjon bak fiendens linjer. Oppdraget er å organisere motstanden i Sogn og Fjordane. Vi kommer 14. oktober 1944 i krig. Vi hadde med oss våpen i massevis. Vi hadde forsyninger for opphold i Norge et års tid. Og alt dette skulle i land. Og vi hadde jo et stort og veldig ivrig mannskap. Og karene som tok imot oss i land, det var Martin Dumben og sønnen hans Mindor. Og enda en 2-3 karer som var kommet til. Og som i løpet av noen timer grov ned, dels i jord, i mold, og dels i en stor røys, alt vårt utstyr. Karne får sove noen timer i huset til Martin Dumben. Dagen etter, da vekte Martin Dumben oss med å si at her kommer det 2 tyske skip inn Dumbågen. Og det var jo som elektrisk støt på oss 4 karene. Et 2 tyske ebåter inn vågen gjennom dette sundet. Som altså skulle være umulig å forsere for andre enn de som var helt lokalt kjent. Og de 2 skipa seilte inn og la til den hammeren vi hadde leie natta før. Og kom i land og oppretta straks en stilling, luftvern. Og 3-4 mann kom bort mot huset. Her satt vi 4 mann, og vi hadde den marka opp til fjellet som vi måtte springe over for å klare oss. Og vi bestemte oss for at vi måtte bare gå opp på loftet. Det var åpent hus. Du kunne gå på en lem på loftet. Dette var et enkelt hus. Og der på lemmen la vi oss med hver sin stengel. Og ganske full magasinet var han også full, ja. Og forberedt på det verste. Vi var i en klemme, i en felle, rett og slett.